Velkommen til det som kunne svart hvitt. Hallo folkens, velkommen tilbake til Limbo, montage, highlights, whatever. Det som skal være morsomt. Om du ikke har sett del 1, så kan jeg anbefale det. Da var vi helt på starten, det var første episode, så ja. Ok, så jeg har nå funnet ut hvordan jeg gjør det her. Jeg skal tydeligvis ikke gjøre sånn her. Hvordan tar jeg den her greia? Ok, så jeg skulle tydeligvis ikke balansere på den. Jeg skulle ta den bort hit. Så jævlig langt måtte gå da. Og der var det stopp. Ok. Og jo, kanskje skal jeg gjøre det her. Vent da. Yep. I'm a genius! Husker du det i forrige episode, eller? Da sto vi... ok, hva gjennom? Ok, det var feil. Se noe da! Klarer vi å hoppe? Nei, det gjorde ikke. Limbo tar sånn... Mandigo! Oi, der hadde vi dette! Men gud. Ok, nå må vi... Er det, gjør jeg noe feil eller noe sånt da? Ta stor fart. Ta jeg veldig stor fart nå. Fortere! Ja! Vi klarte det, gutta. Nå ser vi skal klatre opp. Ja da. Vi the black tajan. The black tajan. Jupp! Det var nesten... Oi, oh shit. Ok, hva skjer nå? Skal vi opp her? Oh shit! Holy macaroni cheese doodle day. Hva skjer nå med deg? Haha, fant jeg bare kjørt. Vi skal ikke tilbake. Geronimo! Nei, ta. Jeg er virkelig nødt til å gjøre alt på nytt. Så vi skulle ikke hoppe ned, altså. Tripp, trapp, tresko. Du og jeg er en fjellgeit. Nei, det var ikke sånn der. Nå må vi ta en enda hardig, da. Ta den jævla stroppen og bare sleng den så fart. Jeg tar det bare helt fært. Den stangen holdt ikke. Kom igjen nå. Ok, vi må gjøre det en gang til. Nei, vi må gjøre det en gang til, tror jeg. Ja, vi må gjøre det en gang til. Nei, vi må være litt lengre opp. Sånn, og så. Nei! Nå må vi holde farten med snora. Følg snora. Så til høyre. Nå tar vi neste gang. Åh, skikkelig, gå ned. Dette her skal egentlig være det som er lettest i den pressen her, sånn. Og det er det jeg sliter mest med. Det sier litt. Der, nei! Der, ja. Ok. Hopp. Ok, nå må vi ikke gjøre den samme feilen som vi gjorde før igjen. Og så skal vi hoppe opp der. Åh, ja, det var skjønt. Men skulle vi være på den? Åh, nei! Vi skal ned dit og bruke den som båt. Er det? Ser du, det ser ut som det er en liten nisse som sitter inne i den båten der sånn, og så har han en liten ståpikk, og så går den ut. Så det er en liten nisse som gjemmer seg inne der. Ok, nå får vi prøve å dytte den sånn, nå dytter vi den. Å nei, det er en til nisse der! Men han var litt, nei, han var litt større. Ok, vi bare fortsetter. Dette burde vært litt høyere aldersgrunn, synes jeg. Sånn! Kom igjen, hopp! Ja, vi klarte den! Yes! Limbo is my god! Yo! Så der, ser du opp hjørnet, der er en felle. De bommet litt da, for vi går her nede, mens... Oh my god! Er det det jeg tror det er? Det er en mutant nisse. Oh my god! Ha, det er bort din spøkhals. Oh shit. Vet du hva, vi går feil vei. Hvis vi går andre vei, så blir vi fort ferdig, fordi det var ikke så lenge siden vi startet, altså. Da blir vi i hvert fall ferdig. Hallo? Hvordan kommer vi oss forbi den her da? Har vi et eller annet vi kan trykke på? Ok. Vent da. Skal jeg gjøre sånn her? Sånn, og så skal jeg opp opp! Åh, nei! Skal jeg bruke den fella? Kom her. Nå tar vi tak i... Nå... Ja, I got it. Sjekk nå, gutta. Ok, nå tar... Det jeg hadde planer om nå var at hvis vi tar den der, den fella her sånn, og får han til å liksom i den, så... Men jeg må ikke gå ned med den! Den gruer meg helt, ja. Ok, sånn. Ja! Nei! Klarte vi det?
Klarte vi det? Vent da, vi prøver igjen. Satan, jeg er skatt. Ok, nå prøver vi siste gang. Hver skal du si at man har... så har han alle tre armene da. Ok, men jeg skjønner hva jeg skal gjøre i hvert fall. Inn i hølet der, ja. Okay. Fuck! Skvetter hver gang. Ok, så greia her er at jeg må... På den siste så må jeg ikke stå for nærme. Rett og slett, fordi den har mulighet for å gå lenger fremover. Så jeg må gjøre sånn her, og så bare... Pow! Rett i hølet. Der ja. Der ble vi sparket. Gutt. Hadde du ikke noen mulighet for å komme vekk derfra da? Det er ikke meg du skal gå for da. Feilprogrammert i spillet altså. Sånn, og nå skal du treffe riktig. Den edderkoppen her misforstår tydeligvis fella og rumpehullet mitt, så den misforstod. Rett og slett. Ok, ikke for nærme, men samtidig som... Her skal du komme igjen, eller? Ja, men... Dette var vanskeligere enn jeg trodde. Må fikse litt på mikken min. Sånn, nå er alt bra igjen. Ja, men det er ikke meg du skal gå for nå. Hvordan skal jeg gjøre den her? Jeg klarte jo nesten i sted. Ok, nå får du treffe riktig høl. Ikke rumpehullet mitt, ikke armhulen min, men det er hullet der, ja. Kommer, ta meg, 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 kommer. Ta meg, komme, ta meg, komme, ta meg, komme, ta meg, komme, komme. Komme, ta meg, komme, komme. Der da. Komme, ta meg. Yes! Bort, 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 bort. Ok, nå er vi bare... Ja, så der da. Nå har vi en igjen. Kan ikke treffe meg, du kan ikke treffe meg. Kan ikke treffe meg. Kom igjen. Kom igjen. Der ja. Nei. You shall not kill me. Fuck. Ok, siste forsøk nå. Hvis jeg ikke klarer det nå, så gidder jeg ikke mer. Jeg får heller vente til en annen gang. Fy farsken, dette her var vanskelig. Skjøtt hva jeg skal en gang. Der ja. Fort, ja, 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 fort. Og gutti, nå skal jeg vise dere hvordan man drar den. Ok, det var vel edderkoppen som viste meg. Ok, gutti, nå skal jeg prøve å vise dere igjen. Nå skal jeg vise dere hvordan man drar den. Og for å få den litt ekstra godt, så tar vi den andre veien. Ok, absolutt siste forsøk nå, gutter og jenter, og intet kjent. Nå skal du treffe den. Nei, nå gikk det ikke mer. Faktisk shit. Får jeg heller klare en annen gang. Det var irriterende. Tusen takk for at du så på. Sett en like, abonner om du ikke har gjort det. Sjekk ut den første episoden om du ikke har gjort det. Kommer mer av det her sånn, kommer flere av dette her av andre spill, sånn highlights, funny, montage-aktige greier. Så snakkes vi rett og slett i neste video. Ha det bra!